Nå vi Eidskog, grenser til Charlottenberg, og hugger tømmer, og faren min kjører tunning. Så her skal vi hugge 7000 kubikk med tømmer, og skal tunne 1500 til 2000 kubikk. Det jo visse ting som bestemt av maskiner som jeg fornøyd med. Kroppen til maskinen like stor som konkurrentene sine, bare at vi har større hjul. Og da får du jo høyere bakkeklaring og kjøre bedre i terrenget generelt. Og så det jo 2 hydraulikkpumper. Det får mer krefter. Og så det at du slipper å få bedre sikt gjennom hytta. Slipper å ha krana foran deg, og så får du krana over deg, og så den så jævlig stabil. Og så sier den ifra når den ikke stabil når du kjører. Da stopper den jo opp. Og så det jo aggregatet. Det jo H6, og det jo kjent for å gå fælt eller rett type skog. Og den skogen vi driver i mest, det jo ikke groveste du får tak i, det det ikke. Men det jo lukket hogst, det gjennomhøgging og klein sluttavvirkning, kan man si. Og så har vi tunnet litt med nå, og det fungerer til da. Han jo stabil, det noen spesiell midje. Det jeg liker best med den her jo hytta-typ da. Det hjemmekoselig. Fin datamaskin og fint system på knapper og kart og diverse. Som litt moro med armlenen her da. Vi har 3 forskjellige brukere på armlena. Så hvis du kjører skift med en som sitter helt annerledes enn forhold til den jeg selv da, så har jeg en egen knapp på min bruker som jeg klemmer på nummer 1. Og da de plassert så at jeg skal sitte komfortabelt når jeg sitter høyere. Farfar, skal jeg si om han jævlig glad i ponse, litt over snittet kanskje. Så han bestemt på at dette her det beste. Så vi fikk vel vår første i høsten 95. Og da var vi vel den første, kan jeg nesten si, i Norge som hadde en ponse. Så jeg må jo si at det var som vi sa på et ord, det var en pengemaskin. Det var lite kostnader, og den bare gikk, og høy produksjon og det, så da bør det bli noe igjen på bøttenlinja da. Einar i Bilgren, som er grunnlegger til Ponse, han var jo veldig opptatt av produksjon. Ja, nå skal vi jo se til en Scorpion King da. Stein Olav, det sønnen min. Og her på høyre siden har vi en Ludvig, det barnebarnet. Nei, jeg vet ikke, den satt litt langt inne da, for å si det slik før. Han var jo så grønn, så det var jo helt skummelt. Men så ble det jo spurt da, om å få være med og se på, så vi dro jo opp til Trysil og så denne her i bruk. Hva det gjorde du ikke et inntrykk at dette her? Ja, det krefter. Brukervennlighet og alt det greiene der jo helt fantastisk gjennom maskiner. Det går lett som du hele tiden har gjort, vet du. Det erber så lett som du hører. Du ser at han jobber lett, vet du. Å sitte inne i den hytta der og følge med rundt i krana må jo være veldig oversiktlig, vet du. Og helt, ikke minst dette med desibel i hytta, for mathastigheten jo kappinga og alt generelt, det går mye fortere.